Hei, mitt navn er Katrine Numme, og jeg skal jobbe som internat- og sosiallærer på Sjøholt Folkehøgskole. Og det kjenner jeg at jeg gleder meg veldig til. Det å være en del av en skole som har fokus på å se den enkelte elev via samtale og veiledning. For i jobben som internat- og sosiallærer så ønsker jeg å være en trygg og god voksen som ser deg med dine talenter og dine nådegaver. Jeg ønsker å være en del av din hverdag i både de dagene som du kan komme til meg og si «Vet du hva? Jeg har noe utrolig kjekt å fortelle!» Men jeg ønsker også å være der i de dagene hvor det kan være litt ekstra utfordrende. Og sammen skal vi gå veien sammen, og vi skal finne ut av hvor du skal videre. Vi kan finne ut mer av interessene dine. Du skal få vokse som person gjennom det du får oppleve på Sjøholt Folkehøgskole. Og det er noe jeg ønsker og ser frem til å være med på. Å være med på reisen din, og få være en del av den, og gi deg en trygg og god opplevelse i et fellesskap som handler om å se hverandre. Være i fellesskap med hverandre, og få venner for livet. Og at vi som jobber på Sjøholt Folkehøgskole skal få være de trygge personene som er der for deg når du trenger det. Det er derfor jeg ønsker å jobbe på Sjøholt Folkehøgskole.